I dag skal jeg lage panko-panert torsk, og jeg ganske sikker på at dette kan bli ungenes nye favorittfiskerett. På panko-panert torsk da må du ha panko. Det er japansk for brødsmuler. Tørt brød som du kan bare ta i fruktprosessoren, slik at du får smuler av det. Og her er mitt grytebrød da, som du kan finne en annen film på den kanalen her hvis du vil. Og pankoen, den skal henge fast i fisken ved at vi har på litt mel og litt egg. Så har vi på litt salt og pepper oppi her nå. Svart pepper. Antioxidanter det. Og så skjærer vi opp fiskebitene. Torsken er jo bærekraftig. Den er grønn på World Wildlife Fonds liste over bærekraftige fiskeslag, så den kan du ete så mye du vil av. Og så er den full av jod, så vi må jo få i ungene mer jod. Vi mangler jo jod nesten alle sammen i landet her. Så fisken er rik på protein, og det har alle aminosyrene kroppen ikke kan lage selv, og mineraler som du lett får for lite av, både jod, zink og selen. Fantastisk næringskilde. Nå skal jeg servere den torsken her med søtpotetstikk, som du også finner oppskrift på kanalen her. Først tar vi litt søtpotet, og så tar vi torsken, en dash aioli, og så litt persille til pynt, og en sitronbåt der. Og den som ikke liker dette her, han må faktisk øve seg, for dette her er supermat!